Dette er GSK 900. Det er en ny strøkasse som vi kom med til sesongen 17-18. Det var 900 liter kapasitet, 2 meter strøbredde. Vi bygde opp med en solid ramme med utmattevals med påsette knaster i hardox. En omrører med hardox på vingen på omrøreren. Lagra sitter på utsida, slik at de er skjermet for grusen, så de sitter godt skjermet der. Det er justering av påløpet med fjør på siden her. Enkelt å justere. I tillegg så har du hurtigtømming med åpnet helt opp. Ellers så er det å få med forskjellige koblingsrammer. Nå sitter den med trepunkts koblingsramme. Den kan byttes ut eller med triangel eller HMV eller ettersom hva kunden ønsker. Leveres som standard uten mengdereguleringsventil, men det er å få som ekstra utstyr.